Ja, det er jo sånn at i den såkalte konferanseutsatte sektoren som jeg er blitt ansatt i, så går det mye til kaffedrikking, så det er jo viktig å lære seg det. Fire toppa chaier, fem hvis den skal på noen lange møter. Da blir det fire i dag, da. Nei, det som var i dag, var at jeg skulle på hilserunden til administrasjonen i kommunen. Og så kommer det viktigste personellet forbi, nemlig renhold. Og da sier kommunedirektør, jeg og kommunedirektøren sitter sånn som jeg sitter her, og han sitter der. Og så sier kommunedirektøren til vaskedama, han må du hilse på. Og så hilser jeg på vaskedama, og så spør vaskedama, er det sønnen din? Men det er jo en sang som betyr litt, da. Skipsekspedisjonen. Ja, ikke i dag, men på en fin sommerkveld så er den veldig grei å bruke. Her steker en pizza på 500 grader. 2 minutter inni der så har du en skikkelig Napoli pizza. Sånn. Det er litt sånn eget, en hobby jeg har. Jeg trodde han avtroppende ordføreren hadde tatt på brannsikring da for å være litt løyen, men det koden knakk jeg. Skal vi se, dette er jo den jeg tenkte i utgangspunktet, passer det best? Ja, ikke dum den. Men det blir mer 17. mai, da, tenker jeg. Ja, den er heller ikke dum, altså. Men når du skal ha julemiddag med næringslivet, da blir det den. Den var jo skeptisk, det. Ja. Tror vi går for idrettsjakken, jeg. Men det å gå på pub er viktig. For da, det jeg er litt opptatt av, er at de som tar beslutningene er ofte her, og så er det de som lever med beslutningene. Og jeg er litt opptatt av å redusere den avstanden, da. Og det å gå på puben og høre på hva de har å si. Folk lytter jo ofte litt mer på sløret der enn på Coop, så det er viktig, det, altså. Her har vi litt organisk kjemi her. Periodesystemet, det er dette er verden. Byggesteinene, da. Her har vi litt sånn forskjell i elektronegativitet mellom de ulike grunnstoffene. En sånn veldig nerdete stoff, da. Og her noen aminosyrer. Det er litt greit å ha hengende oppe hvis en jobber med oppgaver og lignende. Jeg tror hvis en skal løfte Ryfylke som region opp mot de nasjonale myndighetene, så må vi stå sammen som region, og ikke bare kommune for kommune og bare på en måte mele vår egen kake. Vi må stå sammen om prosjekter, alt ifra Riksvei 13 til Saudatunnel og dette her. Så det tror jeg er viktig. Samarbeid. Om 10 år, 10 år skal vi se. Nå går jo 4 da til dette vervet. Da har vi 6 igjen. Det studiet jeg planlegger å ta er 6 år, så da er jeg kanskje uteksaminert hvis det går den veien. Men om 10 år kan jo være at jeg fortsetter litt med politikk og velger en annen retning, men planen er først og fremst å jobbe i helsevesenet, da. Nasjonalsangen.